Da står jeg her på Fossegarden campus med assistenttrener i Sogndal, Rune Bolseth. Og hvordan vil du oppsummere treningskampene som har vært til nå i 2021? Nei, når vi først fikk lov til å spille treningskamper, så var vi selvfølgelig veldig glad for det. Og vi har fått testet oss mot veldig god motstand. Brann og Molde fra Eliteserien og Ålesund som spilte Eliteserien i fjor. Så vi har fått god matching og ja, vi har sett mye bra i kampene. Og så ser vi også at vi har litt ting å jobbe med. Så, men spesielt Brann-kampen er vi veldig godt fornøyd med. Og det er også en del positivt å ta med seg fra de to andre kampene. Nå har Molde i vinter gjort det meget bra i Europa-lig. De slo Hoffenheim. Og hvordan ser du å møte et så bra lag? Nei, det er en kjempeutfordring selvfølgelig. Og det er i hvert fall topp tre i Norge, og du får referanse egentlig i alle roller. Så det er veldig god læring for spillerne våre, og så ser vi at i visse faser av kampen så klarer vi å matche dem, og så er det andre perioder der de er en del bedre enn oss. Så, men vi tar med oss veldig mye referanse, og så er det også en del positivt som vi tar med oss derfra. Kan spillerne vokse på å møte sånn motstand? Ja, selvfølgelig. En ser jo hva som kreves da, og hva nivå de beste spillere i Norge ligger på. Så absolutt, det er god læring å møte de beste, å få teste seg både i forhold til ferdigheter, i forhold til den taktiske delen av spillet og det fysiske. Så her får en, ja, en får møte de beste. Hva var det som fungerte så bra i spesielt første omgangen mot Brann? Nei, da er vi har en voldsom energi i spillet vårt, synes jeg. Vi er direkte, og vi får plaga Brann med en del baller inn bak forsvaret der, altså så igjen gjør at forsvaret blir usikre etter hvert, og så finner vi rom imellom dem. Så da, vi har veldig fin variasjon i spillet, og vi gir Brann masse problem som de ikke klarte å deale med i første omgangen, og så er vi selvfølgelig veldig, veldig effektive, men det er bra. Er det noen spillere som har stått ekstra frem nå i disse tre kampene? Jeg synes det er jevnt over, så er det gode prestasjoner egentlig i de fleste roller. Men klart, jeg kan trekke frem Johan som men nesten ikke kampet i fjor, og gå inn på den måten som han har gjort, spesielt mot Brann, og jeg synes også han var god mot Ålesund, og så var en litt annen type kamp nå mot Molde, men han har vært god, og ja, mot Brann er det jo bra over hele fjøla selvfølgelig, men jeg synes det er mange gode prestasjoner. De nye spillerne synes jeg har markert seg på en veldig fin måte i de tre kampene. Nå er det litt over to veker til seriestart. Og er de i ruta, eller? Ja, det synes jeg. Jeg synes vi har fått trent godt over lang tid. Mange spillere har hatt har fått med seg veldig mye, og så klart så er det litt skadet, så vi helst skulle unngått, men det er en del av fotballen. Så, men jeg synes det ser bra ut. Det er mange som ser pigge ut, og nå blir det godt å komme i gang og spille om poeng. Og så har de fått inn Noah Solskjær på lån fra Kristiansund. Og hva spiller er dette? Han er en god ballspiller. Bra ferdigheter på han. Han har bra størrelse, så han er i forhold til duellspill og sånn, så skal vi han har litt å gå på der, men han har alle forutsetninger for å ta steg. Han må bli litt tøffere, og det skal vi prøve å få til i den perioden han skal være der, og så får vi i utgangspunktet ser det til sommeren vel, og så får vi se. Men jeg tror det blir en bra arena for han i,
Men ung gjeng her, og han vil skli fint inn i det miljøet vi har her. Nå fikk han 45 minutter i Molde. Og hvordan klarte han seg? Nei, jeg synes han klarte seg bra. Det er klart mot et veldig godt lag selvfølgelig, så han gjorde... Han gjorde mye bra, spesielt med ballen gjorde han veldig mye bra, og så ser vi at i det defensivt i strukturen vår, så må han bli kjent med måten vi tenker på, og hvordan vi ønsker at det skal være, og det skal vi få på plass. Hva er det som har vært fokuset på trening nå i det siste? Nei, fokuset er egentlig hele veien, det er hvordan vi ønsker å fremstå både offensivt og defensivt, og jobbe med de ulike fasene av spillet, så det er terping som går igjen hele veien i ulike lagdeler og individuelt i rolle og ja, i forhold til hva vi vil se når kampen begynner. Har du fått sett igjen deg i kamp der jeg jobber med på feltet? Ja, det synes jeg vi ser igjen hele veien, og så klart det mot Brann så vi gjerne igjen i større perioder, offensivt spesielt, enn vi har klart i de to andre kampene, men ja, jeg tror spillerne har en vet hva de skal gjøre, og så handler det om å gjøre det, og mot Brann så fikk vi det til ofte, og da ser det veldig bra ut. På søndag, da er det heimakamp. Det er obosliga motstånd i Raufoss. Hvordan ser du på den? Nei, det blir en veldig god test for oss. Nå har vi som sagt møtt eliteserie motstånd og Ålesund som spilte eliteserien i fjor. Så nå møter en litt hverdagen med en hardt arbeidende gjeng fra Raufoss. Så det blir en fin utfordring å møte. Det har hatt stor utskiftning i troppen sin Raufoss, og bli kjent med det laget igjen, blir bra, og så vet vi hva Raufoss er, og hva som må til for å matche deg. Så en fysisk batalje, og så blir det å jobbe med spillfasene våre, både offensivt og defensivt.